Yes, takk. Det er en litt sånn lang overskrift, fordi dette foredraget har jeg laget med tanke på egentlig en ganske stor, veldig vidt forskjellig gruppe, men hovedsakelig folk innen frivillighetssektoren, folk som er gründere, folk som starter opp, enkeltmannsforetak. Alle dere som da egentlig ikke har noe sånn, hverken marketingbudsjett eller sånt, men fremdeles trenger å få ut en del informasjon og få gjort ting riktig. Dette er min undertittel. Jeg skal ta og snakke litt om gode verktøy, og med gode verktøy så mener jeg ikke da bare programvare, men også en del tips. Først tenkte jeg skulle ta og snakke om Creative Commons. Nikk mye hvis du vet hva Creative Commons er. Ok, vi har såpass få nikk. Jeg skal bruke litt tid på den, for den er utrolig viktig. Åndsverksloven har dere sikkert kjennskap til. Og det er... Ja. Jeg skal komme tilbake til den. For den treffer litt på et litt ømt punkt når det gjelder frivillig arbeid og sånt. Og det er nemlig en... Hva har du lov til, og hva har du lyst til? Veldig kjapt om meg. Jeg, i denne anledningen i hvert fall, så jobber jeg som frivillig og jeg vet ikke hva, organisator for Bergen Linux User Group. Eller bidragsyter, kanskje. Dårlig. Skal jeg snakke høyere? Takk. Jeg er med å organisere faglige foredrag cirka en gang i måneden for en gruppe som nikk masse hvis dere vet hva Linux er. Ja. En del har hørt om Linux, og for de som ikke er godt kjent med det, så har det mye med sånn datamaskiner og vanskelige ting å gjøre. Men i tillegg så har det også mye med har det også med en spesiell type tenking i forhold til eierskap. Jeg jobber til daglig som kommunikasjonsrådgiver. Akkurat nå holder jeg på å sluttføre et prosjekt og skal over i en ny stilling, så det blir kjempespennende hva det blir. Ja. Summen, jeg er utdannet som oppe på universitetet som master i digital kultur. Og så er det jobben min, og så er det hobbyen min, og så overlapper de veldig masse, som er både veldig trivelig og litt stressende. Og jeg tror den mest riktige titelen å gi meg noen gang er digital potet, men de er snille å kalle det rådgiver i stedet. Jeg kjenner igjen noen ansikt, men kan jeg bare sånn, siden vi ikke er så innmari mange, kan ikke bare sånn kjapt få vite hva i hvert fall dere og du driver med, så vet jeg hva jeg skal bruke mye tid på, og hva jeg skal bruke litt mindre tid på. Jeg heter Kari Helena, jeg har et lite enkeltmannsforetak, og du har en behov for å sende ut informasjon om det jeg holder på med. Og så prøver jeg å finne litt lure løsninger som ikke koster så masse. Og så ja. Har en lite greie på data. Ja. Så jeg må ha enkelt forbindelse. Ja. Ja, jeg jobber som konsulent, men jeg litt forskjellig. Jeg er mest på dette som blir sånn, så lærer jeg meg litt mer digitalt tid når jeg har lyst til å komme litt inn i det. Ja. Da får dere bare, som sagt, skriv gjerne ned spørsmålene som har det, så tar vi de på slutten. Fordi det kan hende at dere får svar i løpet av det jeg sier uansett. Så. Dette er kjernen av de utfordringene hvertfall jeg har når det gjelder arbeidet mitt og det manglende budsjettet. Det er at selv om det jeg driver med er idealistisk eller veldig trivelig eller lite, så havner mine annonser i samme kategori og på samme arena som Pepsi og Tine og Statoil, som er kjempesvære selskaper som har masse penger tilgjengelig. Det betyr at når jeg gjør ting og presenterer det på min lille, enkle og amatørmessige måten, så vises det rett og slett ikke. Den andre tingen er at jeg kan ikke bruke masse penger som disse store selskapene på dette her. Jeg tror ikke jeg skal gå inn på det med koordinering så veldig mye. Men det er det.
Og så det det at i frivillige organisasjoner, i små bedrifter, så det sånn alle gjør litt, og så det vi litt mange som gjør det samme. Og hvis vi skal ha programvare, så får vi den utfordringen at vi strengt tatt skal ha lisens for hver eneste som gjør noen ting. Og det blir fryktelig mye penger hvis vi skal kjøpe en til hver. Og så har vi det problemet at hvis vi ikke skal kjøpe en til hver, men dele på den, så kan vi ikke bruke den samtidig. For da ender vi faktisk opp med å bryte lisenskostnader, og så får du opp en feilmelding, og så er det noen som blir sur, og så risikerer du å måtte ut med ting du egentlig ikke har tenkt til i det hele tatt. Dette er åndsverkloven. Åndsverkloven forteller, jeg lover at jeg skal få samle seg til en fin tråd til slutt. Åndsverkloven har vi for å beskytte folk som har laget ting, bilder og bøker og dikt og sånne ting, så de får eie sine egne verk, så at ikke bare når du har laget noe, at noen kommer og så tar dette her og steker gårde med fortjeneste og ulempen med åndsverkloven er at den kommer litt på kollisjon for alle de tilfellene hvor du, det du har laget ikke egentlig er for å tjene penger. Det hender av og til at jeg tar bilder uten det formålet å tjene penger eller gjøre dem til min business. Og jeg kunne godt tenkt meg at for eksempel bildene jeg tok av Bergen kunne bli spredd, så jeg får skryt litt av denne flotte byen jeg bor i. Eller for eksempel av produkter. At produktet i seg selv er det jeg selger, ikke bilder av det. Og da er det jo helt krise hvis at folk lar være å dele bilder, for eksempel på Facebook eller på Instagram og sånne ting, fordi de ikke har lov. Når det er det jeg prøver å oppnå. Dette bildet, er det noen av dere som kjenner igjen bildet? Jeg som smiler. Dette bildet her var en het potet i fjor sommer. Eller denne situasjonen her var en het potet i fjor sommer. Fordi 17. mai. 17. mai, alle som vil gjerne dele, snakke om 17. mai. Det er veldig vanskelig å snakke om 17. mai uten å dele ansiktet til folk, og det er også lovregulert. Men dette her er det du får opp på Google hvis du søker 17. mai. Cirka midt på der så er det to likedanne bilder av en utrolig lekker 17. mai-kake. Og det var det veldig mange som syns. Det bildet der. Den kaken er laget av en dame som heter Anne-Britt Davidsen. Og for de som er litt bekymret og kjenner saken, jeg har spurt henne om å få lov å bruke henne som eksempel i blant annet dette foredraget. Og hun sier, ja, hvis du gir meg, bør huske å kreditere meg. Ja, selvfølgelig, sier jeg. Så det den lille teksten der nede. Det kreditering. Det var noen andre som også brukte det bildet. Dette fikk de pepper for. De hadde ikke spurt. Det var faktisk veldig mange som gjorde det. Brukte det bildet. De fant det på internett, og så brukte de det. Uten å vite hvem som faktisk hadde laget dette bildet, uten å vite hvorfor dette bildet ble laget. Tjum. Kjempefint, det handler om 17. mai helt åpenbart. Problemet er det at Anne-Britt har en blogg hvor hun selger blant annet oppskrifter, og hun selger foto, og hun selger den opplevelsen med den maten hun laget. Slik at når andre begynte å bruke hennes bilde, så forsvant en god del av verdien i det hun selger. Hun hadde da brukt veldig, veldig, veldig mange timer, så den andre da tok helt gratis. Det synes ikke hun var greit, og hun fakturerte den før det. Noen innså tabben med å ikke kjenne håndsverkloven, og ikke minst ikke overholde den og sånt. Og bare, ok, dette snakker vi ikke om. Andre ble veldig sur, fordi at de syntes at det var dårlig gjort når bildet faktisk fantes på internett. Bare fordi du kan finne det på internett, betyr det ikke at du har lov å ta det. Denne kaka her derimot, det er ikke den samme kaka. Det er ikke engang den samme oppskriften. Matplat har laget en annen kake som ligner på Anne-Britt sin kake. Men det er ikke den samme kaka, de har tatt egne bilder, de har gjort masse arbeid. Problemet er at den ligner så masse på den Anne-Britt sin kake, og Anne-Britt sin kake ble kjent som den kakebildet som en stjal. At Matplat fikk kjempemasse pepper fra stjalt et bilde, uten at de har gjort det. Det var veldig, ja. Så det der med bildebruk er vanskelig, fordi vi kraftig assosierer et bilde med et produkt.
Det er hele hensikten med reklame, og det er derfor reklame funker. Så finnes det en masse mennesker som tar bilder av helt andre grunner. Som jeg sa i sted, hvis jeg har tatt noen flotte bilder av Bergen og har lyst til å skryte av byen min, eller fordi at jeg synes det er utrolig plagsomt at de tingene jeg prøver å dele, det budskapet jeg prøver å nå ut, ikke når ut, fordi at folk har jo strengt at ikke lov å dele det. Da har vi et system som heter Creative Commons. Dette er laget av jurister som har brukt mye tid på å finne ut av hvordan i huleste skal vi få til at folk deler innenfor loven, så vi unngår den situasjonen med kakebildet og lignende. At vi unngår å stjele fra de som har laget bildene som et produkt, men kan dele fra de bildene som folk ønsker å gi bort. CC0, det betyr Creative Commons. CC står for Creative Commons. Det handler om allmennhet. 0 betyr det at du kan faktisk bare ta det. Du kan ta bildet, du kan bruke bildet, du kan bruke de kommersielle sammenhengene. Du kan tjene penger på bildet om du vil. Du behøver ikke engang skrive hvem som har laget dette bildet. Du rett og slett trenger ikke å bekymre deg over helt tatt. Vær så god! Dette er de enkleste bildene å forholde seg til. Og dette er supert for oss som har bittesmå foretak og frivillige organisasjoner. Vi vil gjerne ha sånn, for det er ikke bestandig det praktisk å hive på den bitte lille teksten under alltid. Dette er de beste bildene. Let etter de. CCBY betyr buy, betyr at du kan få lov til å ta bilder, du kan bruke de kommersielle sammenhengene, men du vil ha det på forsiden av den nye eiendomsguiden i Bergen. Ikke noe problem, så lenge du faktisk husker å hive på den lille krediteringen. Du kan få lov til å endre bildene. Heller ikke noe problem. Hvis du tenker, vet du hva, dette bildet har vist et hus som er rødt, jeg skulle gjerne at huset var gult, eller lyst til å tøyse med det, vær så god. NC, det er knyttet til non-commercial. Det betyr at hvis du tjener penger på det, så får du ikke lov å bruke bildet. Selv om du sier hvem det skal ta det originalt. Det er særlig mye materiale som er laget sånn her, som er med tanke på skoler, med tanke på helseinstitusjoner, og frivillige fotballag og håndballag og sånne ting. Det er masse bilder som er merket sånn. Problemet oppstår for eksempel at hvis du for eksempel er en privatskole, hvor eierne faktisk tar et utbytte, som har blitt begynt å komme til Norge, så har du ikke lov å bruke det likevel. SA, det betyr at du får lov å ta bildet og bruke det, men du må dele det på samme vilkår. Så det nye bildet kan du ikke si at det er et copyrighted bilde som er, du, ingen andre får lov å ta. Du må dele, du kan ta det kjempeflotte bildet av Grand Canyon, endre det, men du må dele det på samme vilkår. Det vil si at det for alltid vil bli CC, Creative Commons. ND betyr at du får ikke lov å endre bildet. Non-derivative. Og så kombinerer man det her, opp og ned og sånne ting, så i mange tilfeller så vil du se at det står CC, BY, NC, ND. Det betyr, du får lov å bruke bildet, husk å skrive hvem, i ikke kommersielle sammenhenger, ut hvis du ikke endrer det. Jeg skal etterpå vise dere en link hvor alt dette her er, så dere slipper å huske det sånn utenat. Men det er veldig kjekt å vite at dette eksisterer. Det eksisterer en hel verden av mennesker som ønsker å dele, og som ønsker å gi ting bort helt gratis, også til små firmaer. Og store firmaer for den saken skyld, for kommersiell betyr uansett størrelse. Her! Nå kan dere ta frem mobiltelefonen og ta bilder av den sliden. For dette her, her, særlig på creativecommons.org, der er det link til veldig masse av dette her. De vet det, dette er store databaser. En av de store databaser, største databasene er Flickr. Ikke alt som ligger på Flickr er gratis og under Creative Commons, men mye av det. Særlig bibliotek, og, som er en allmenn ressurs, bildedatabaser, sånn historiske bildedatabaser. Det bildet jeg hadde i stad er av Gutenberg-bibelen. Dette her finnes masse bilder som du kan bruke helt fritt. Kan jeg komme med tillegg? Nei, du må vente. På Wikipedia, som veldig mange av dere kjenner,
alle bildene som ligger ute på Wikipedia er under Creative Commons. Så hvis du synes at bildet som illustrerer Bergen er skikkelig dårlig, ta et bedre, legg det opp dit, men vit at det må være Creative Commons. Og det er fordi at denne kunnskapen skal være tilgjengelig uten at det blir noe bøll med åndsverkloven i Norge eller noen av de andre landene som du måtte befinne deg i. For å gå rett i databasen over alle ressursene Wikipedia har, så finnes det Wikicommons. Der er det bildet av omtrent hva du kan tenke deg. Jeg har barn, så en bekymret kveld hvor jeg lurte på om det utslettet mitt barn hadde kanskje kunne være noe alvorlig, inn på å søke på Google og sånne ting, havnet inne på Wikicommons. Altså, de har alt mulig rart. Både hyggeligere og mindre glitter. Den siste tingen du kan gjøre er å søke på nettet. Og det er nå, Peter, det blir vanskelig. Skal vi se om jeg får dette her til. Ja. Sånn, hvis jeg sier... Jeg vil egentlig ha et bilde av Bergen. Ja, Bergen. Dere ser dette her, ja. Jeg vil ha bildene av Bergen. Skal vi se. Det var veldig masse flotte bilder. Men jeg skal bruke det i en brosjyre. Så har dette her faktisk inne. Det er superpraktisk. Her er det ikke filtrert ut fra lisens. Det betyr at alle disse bildene handler om å vise deg Bergen, men du kan ikke fritt bruke dem. Men for eksempel hvis jeg kan... jeg vil gjerne kunne bruke det. Gjenbruk. Her er alle bildene. Alle disse bildene er aktivt merket, tatt med tanke på at det skal kunne brukes om igjen. Så det er bare for meg å finne kanskje en av disse bildene passer til det jeg tenkte. Jeg synes jo dette her var spesielt vakkert. Det ligger på Wikipedia. Så det er fullt mulig å både overholde loven og lage ting som er fint og flott og kult og i det hele tatt. Hvis du lager noe som du tenker at men dette her, det er ikke det jeg tjener penger på, vurder å lisensiere det også og bidra til det fellesskapet som er. Ja. Nå kommer jeg ned på den, det var ikke det jeg skulle gå på, for det var handlet om den kaken. Heng dere med, snakker jeg veldig fort. Del 2. Nå tenkte jeg at jeg skulle snakke om produkter, og da mener jeg programvare. Men før jeg går dypt inn i de forskjellige programvarene og tipsene mine, så tenkte jeg bare en liten sånn opplysning knyttet til hva er bilder. Vanligvis når vi tenker bilder, så tenker vi foto. Men så har du noe som heter, altså du har grafiske objekter som ikke er foto. For eksempel, du kan ta et foto av et bygg, men du kan også lage en tegning av et bygg. Foto er foto, eller raster som de ofte blir kalt. Men tegninger kan vi si at den skal for eksempel være en del, en centimeter sånn, en centimeter sånn, en centimeter, tre centimeter den veien. En centimeter den veien, og tre centimeter opp der igjen. Og på den måten så sier vi at, ok, nå har jeg tegnet en tegning. Men så hvis jeg skal bruke den på et stort skilt, så sier jeg at, ja, men vi tar og bytter ut centimeter med meter. Men vi vil likevel at dette skal se riktig ut. At strekene skal være jevne og ikke sånn hakket, sånn som kan dere sikkert være borte når det er for dårlig oppløsning. Og denne type bildene, grafiske tegninger og modeller og sånt, kalles ofte for vektor. Vektor, da blir tegningen senest liket uansett hva slags størrelse du lager. Fordi det er egentlig et matematisk opptegnet som handler om forhold mellom punkter, ikke prikker, sånn som i bildet. Vi ser om vi klarer å komme til det. Punktgrafikk eller raster har ofte de her navnene. JPG, PNG, BNP. Og de er sånn her, hvis du strekker de for mye, så blir de veldig sånn her kornatt.
Og hvis du krømper de veldig, så blir de veldig sånn svart og små og vanskelig å se. Det er ikke noe å gjøre med foto, fordi foto reflekterer, altså foto er foto. Ups, der var logoen til jobben min. Ja, den hadde jeg ikke tenkt å vise. GIMP er et program som du bruker for å gjøre endringer på foto. Og da kan du for eksempel endre farge, eller beskjære bildet sånn at du tar et utsnitt av det, eller legge på litt sånn kule filter sånn at ting blir diffust, eller sånn her. Det kan du gjøre i GIMP. Et lignende program som mange er kjent med er Photoshop. Photoshop er ikke gratis, ikke åpent. Og det er strengt forbudt å bare laste det fra internett med en nøkkel som noen hadde liggende. Da er det mye bedre, både for rent praktisk, men også for lovligheten sin del, å hente ned GIMP. Og greia med GIMP er også det at du trenger ikke holde rede på hvor mange som har lastet det ned på jobben din, fordi det er helt gratis og det er helt åpent. Det er ikke noen begrensninger i sånn her en prøvelisens. Dere kan ha det alle sammen på maskinen, selv hun som skal bare bruke det én gang. Jeg tenkte jeg skulle vise GIMP bittelitt. Jeg tror jeg har tid til det. Her har vi GIMP. Peter lastet det ned for et par minutter siden, for jeg ba han om det. Ok, unnskyld. Petra, jeg vet ikke hva maskinen du gjør nå, akkurat nå. Jeg har mistet en meny. Prøv alt. Er kanskje... Alt. Ja. Men menyen, det var det som var. Ny. Ja, vi kan godt ta standardinnstillingen. Jeg vet ikke... Sånn, der har vi... GIMP er ikke egentlig utgangspunktet for å... der er tools. Ny toolbox. Der, nå vet jeg hvor jeg er hen. GIMP er ikke utgangspunktet et program for å tegne i. Hvis du vil tegne, så har vi et annet som heter Krita, så vis dere det. Men det er hvis du har et foto, trenger å gjøre endringer på det. Et eksempel, jeg hadde et veldig flott vårbilde av en park i Nordnes. Men det, konteksten det skulle brukes i, var ikke... så forenlig med vår, så jeg trengte at den ble litt mer høstaktig. Ja, ok, da tok jeg og valgte sånn at alle grønne farger på bildet, at jeg kunne justere de til å bli litt mer rødlig. Det gjorde jeg inne på denne menyen. Her kan du styre farger. Jeg skal ikke bruke veldig mye tid på å vise hver sånn. Så har du filter. Hvis du ikke skjønner hva alle de forskjellige ordene betyr, de står sånn her, prøv, så ser du hva som skjer. I verste fall så tar du og går tilbake. Og så blir det endringer gjort. Så det er et veldig greit program sånn sett. Det finnes hauger av videoer på YouTube og rundt omkring på nettet om hvordan du gjør stilige ting eller får til ting. Gå på søkemotoren, skriv inn GIMP, helst på engelsk, how to change color, for eksempel. Så får du en video veldig ofte, eller en instruksjonsmanual for det. Et annet program som jeg virkelig, virkelig kan anbefale til dere som skal lage foto og holde på med illustrasjoner og gjøre ting bra, er Inkscape. Dette er ikke et fotoprogram. Dette forholder seg til det jeg snakket om i sted, vektor. I Inkscape så lager du en tegning, og den er ikke en spesiell størrelse, den bare er. Og det er et størrelseforhold mellom de tingene du har tegnet opp. Jeg bruker det utrolig masse i jobben min, fordi at når jeg lager for eksempel logo eller sånn grafiske snurrepiperier til jobben min, noen ganger skal det være på plakater, noen ganger skal det være på visitkort. Og jeg trenger å ikke måtte tegne det her om og om og om igjen, men bruke den samme fila. Typisk ending for denne type fila er SVG. Finnes det noen andre også som... ja. Dere ser at dette har sånn omtrent formen som et A4-ark, men det er ikke et A4-ark. Det er en form.
som betyr at skal vi se, det var det litt kjedelig. Hvis jeg tar og jeg skal bare tegne opp en figur. Den figuren skulle jeg veldig gjerne ha. Jeg vil gi den litt fyll. Rød kanskje. Rosa er det da. Jeg er veldig glad i rosa. Nå ble kanten... Kanten er svart. Jeg vil ikke at kanten skal vises sånn. Der. Så blir dette eksempelet veldig banalt, men det er superpraktisk å jobbe med dette her. Det finnes dessuten utrolig mye filer av denne typen. Du kan søke på filer på Google, ikke bare etter bilder. Hvis du søker etter house.svg, altså med mellom og med mellom, sånn her. Sånn for Bergen. Skal bruke Bergen. Huset. Nei, ho-huset. Heter maskin. Så alle disse her filene kan du laste ned, ta inn i Inkscape og endre. Dette er litt sånn enkle eksempel, men i privat sammenheng så hadde jeg behov for å få en sånn planoversikt over en leilighet som jeg skulle selge. Jeg kunne få planoversikten fra et sånn svært selskap som bruker avansert programvare, jeg ikke husker hva det heter, og var veldig vanskelig og sånt. Og de sendte det til meg og åpnet PDF-en, og alt var liksom sånn svart og bittesmått. Men de insisterte på at det var vektor, så jeg prøvde å åpne det i Inkscape. Jo da, da var det også zoom inn, masse, velge de tingene som hadde med min leilighet og ikke resten av bygården å gjøre, kopiere det i en egen fil, og så sende til megler. Det var kjempeherlig. Fordi det behandler ting som et forhold, ikke som et punkt. Og det var kjempedeilig å kunne gjøre denne her prosessen selv og ikke måtte betale den for det. Sånn er det. Skrivs. Dette programmet her er kanskje en av de rareste programmene i begynnelsen. For folk som ikke er vant med det her. Fordi Skrivs er det som kalles et setteprogram. Og hvis dere tenker i gamle dager med aviser, så satte de sammen sånn blokker med tekst, som de så løftet inn i en maskin, og så smelt ned på papir. Dette gjør i sens det samme, og gjør mye av det som egentlig folk gjør i Word særlig, med at når du skal lage for eksempel en brosjyre, så prøver du å legge et bilde som har tekst. Og det er greit. Men når du skal ha for eksempel mange bilder og mye tekst, eller har bildet litt i bakgrunnen, og sånn, så vet de fleste at da begynner det ting å hoppe litt, og særlig hvis du da endrer overskrift, da hopper det. Så da har jeg pleid å bruke dette Skrivhus. Det er ikke et bildebehandlingsprogram. Det er på ingen som helst måte et skriveprogram. Det er et program hvor du tar bilder du allerede... Peter, beklager, jeg kom borti nå. Der. Du tar bilder du allerede har, sier at her skal jeg ha et bilde, så kan jeg zoome ut av denne... Ja, sier at der skal jeg ha et bilde allerede her. Her skal jeg ha tekst. Og når jeg sier at det der, sånn skal det være, selv om det er litt over og litt sånn, så blir det akkurat sånn. Helt til jeg bestemmer at nei, det skal være annet sted. For de enkleste tingene du skal gjøre, er ikke dette så veldig nyttig, fordi det klarer du med skriveprogrammet ditt. Men når du begynner å bli litt avansert, så er dette redningen, rett og slett. Så sånn er det.
igjen, alle disse tre programmene finnes masse, masse instruksjonsvideoer på nett. Jeg får, det litt dårlig demo av hva programmene gjør, og det rett og slett for at jeg gikk på min med egen maskin, for det, ellers skulle jeg vise dere det. Så. Krita, det tegneprogram, da tegner du. Da tegner du som om du har pensel, som du har pen, som du har pennesplitt, som du har tusj. Du kan blande farger og alt sånt. Jeg bruker ikke det spesielt mye, eller stort sett min datter bruker det. Og hun lager fargerike ting. Men for de som vil ha et tegneprogram, så er det det. Yes, skal vi se. Mm. Ups, nå har jeg flyttet på noe. Ja, her er andre programmet. LibreOffice og OpenOffice fungerer som skriveprogram. Dere kjenner det stort sett som Word, eller hva er det det heter på Mac? Ja, i hvert fall. Hm? Ja, no writer eller noe sånt. Igjen, dette er gratis, som er veldig praktisk, fordi det betyr at du kan installere det på alle maskinene dine, ikke bare den ene maskinen. Det er særlig nyttig hvis du har et sånn som små firma og sånt, fordi at du trenger gjerne skriveprogram, men du sparer deg noen kroner. Og det er veldig gode skriveprogram. Jeg vet ikke om du har det installert, Peter. Vi får se på det. Jo, her, her nede. Der, ja. Så. Dere drar sikkert kjensel på hvordan det... Altså, det ser jo ikke sånn sett fantastisk forskjellig ut, men ja. Firefox og Chrome er nettlesere. Har dere hørt om nettleser? Ja, det er sånn. Thunderbird er e-post, men lokalt på maskinen, på samme måte som Outlook er. Slik at dere for eksempel slipper å sitte på inne i Firefox og så ser dere mot e-post. For det er ofte veldig sakte prosesser. I tillegg så kan Thunderbird sende mot kryptert e-post for de som er opptatt av sånne ting. Google Docs, ikke åpen programvare i det hele tatt, men den er gratis og den er veldig nyttig for de av dere som ikke er det. Hvis dere har en Gmail-konto oppe i hjørnet, jeg skal holde på å si høyre hjørnet, men det blir høyre for dere sånn, så er det en liten sånn firkant, og der inne finnes det masse fine ressurser, blant annet Google Docs, den ligger på Google Drive. Der kan du lage, skrive, eller sånn regnskapsark, regneark, og dele det veldig enkelt med andre folk. Og dere kan jobbe i samme dokument samtidig, som er superpraktisk når dere skal samarbeide om en tekst. Appear-in er videokonferanse, hvis dere trenger det. Litt sånn som Skype. SurveyMonkey gjør undersøkelser. Da kan dere dele en link, og så har dere laget en sånn veldig enkelt, det er nesten sånn klipp på liv. Velg inn hva skal du ha sånn huka flere, skal du ha et valg, kan du skrive en tekst selv. Superenkelt. Og gjøre undersøkelser. Veldig greit, for eksempel hvis du skal gjøre produktundersøkelser. Google Forms går inn i Google Docs. Nei, unnskyld, Google Forms er litt sånn som SurveyMonkey. Eller hvis du skal ha påmelding til ting, kan du også bruke Google Form. Påmelding til fotballklubb. Lag et skjema i Google Form, del linken. Veldig enkelt. Sparer veldig mye som papirlapper. Og ikke minst så kan du sende på e-post til folk, slik at de lettere husker det, fordi papirlappene ofte blir borte. Mailchimp. Mailchimp har jeg utsatt og blitt kjent med skikkelig lenge, og angrer grusomt på etterpå at jeg utsatte det. For det er herlig å forholde seg til. Jeg kan ikke logge på med Mailchimp på denne maskinen, for jeg må ha som passord og sånt, og det husker jeg ikke utenat. Men Mailchimp bruker det for å håndtere kunder, adresseliste, utsending av store mengder e-post. Og det fantastiske med denne Mailchimp, det er akkurat sånn som hvis du lager en PowerPoint-presentasjon eller en slide-presentasjon. Du drar inn, her skal det være et bilde, her skal det være tekst. Åja, det var ikke akkurat sånn, og så flytter du litt rundt på det. Kjempeenkelt. Og så kan du lagre dette her. Og så når du sender ut, så håndteres dette på riktig måte i forhold til e-postserverer rundt i verden. Så du blir ikke plutselig sperret fordi du nettopp sendte ut
liste til 102 mennesker, så tenker jeg, ja, men da spammer du, eller du får et virus på maskinen din. MailChimp fungerer. De gjør det på riktig måte. Alle de her tekniske tingene som man plutselig får sånn avvist, de bare løser det. Det andre kule med det det at når du inne på MailChimp, så følger det med en liten sånn sporingskode, så når folk åpner e-posten, så gir den et hint tilbake til MailChimp om at de her åpner e-posten. Når de følger en lenke, så forteller de til MailChimp, jeg har fulgt en lenke. Så på denne siden så det litt sånn her at det litt ubehagelig, for man føler seg litt overvåket. På en annen side, supernyttig hvis man har en liten bedrift, trenger å vite hva slags type innhold kundene mine interessert i. Åpner det helt tatt det jeg sender ut? Eller går det rett i søpla? Det er en kjempefin statistikk på det. Det er også en kjempefin måte å sende ut nyhetsbrev, noe som jeg gjør via min jobb. Og jeg kan se at denne type innhold formulert på denne måten her, det funker. Det er interessant, og folk skjønner poenget med en gang. Men hvis jeg skriver sånn her, gå ikke glipp av dette gode tilbudet. Nei, det går rett i søpla. Og det kan jeg se på statistikken, og det er kjempefint. I tillegg så håndterer den avmeldingen og påmeldingen på e-postlista, sånn at du slipper sånne sinte e-poster fra folk som sier «Hvorfor er jeg meldt på her? Kan ikke huske det?» og sånt. Og det er gratis under visse betingelser, og den betingelsen er superenkel. Hvis du nederst i e-posten har med at du har brukt MailChimp for å sende ut, det er veldig sånn mørk bakgrunn og sånt, så er det helt gratis å bruke. Som er kjempepraktisk. Men du kan også betale sånn at ikke du har med den der lille reklame for MailChimp det her. Den blinker ikke eller noen ting. Ups! Peter, kan du være stille og assistere? Den blinker ikke. Og den er ikke påtrengende sånn sett. Så det er veldig greit for frivillige. For bedrifter vil jeg anbefale å betale så du ikke har med den. Rett og slett. Når du har sendt ut noen ting, og hvis noen ønsker å spørre deg et spørsmål og sende deg et svar, så havner det på den vanlige e-posten din. Så det er et hjelpeprogram som går over vanlig e-postsystem. Ja. Her er noen... Ja. I tillegg til å kunne lage fine bilder selv, finne andre sine fine bilder som du lover å bruke, så kan det noen ganger være fint å ha kanskje litt kule bokstaver i stedet for eksempel Comic Sans, som er en populær, men forhatt font. Da kan du laste ned, for eksempel hvis du har lyst til å ha, særlig hvis du satser litt. Ja. Så kan du da. Nå ser jeg at jobben min sin adresse står der. Ja. Slides.com er det programmet jeg bruker her for å vise. For å ha presentasjoner. Det er super handy fordi at jeg lager bare presentasjonen. Den lagres på nettet. Jeg logger på med min enten Facebook eller Google-konto. Du kan selvfølgelig lage en egen konto for det. Og så bare er den der. Det er kjempeenkelt, i stedet for minnepinne frem og tilbake, og så var det en versjon, og så var det naturlig. Veldig greit. Picasa Pixlr bildeprogrammer. Med bildeprogrammer finnes det et hav. Det er nesten bare å søke. Spør noen du kjenner som kanskje vil, hva de bruker. For det er veldig greit å bruke det som andre mennesker du kjenner bruker, for da kan dere få lære litt av hverandre. I tillegg så finnes det massevis av gratis ressurser på nett innenfor uhorvelig mange store temaer. Grunnen til å ha med jobben min der er fordi at de er et veldig godt eksempel på det. At de deler brosjyrer og informasjoner og sånt som du kan gjenbruke i samme setning. Jeg hadde håpet det skulle være noen fra frivillighetssektoren her, sånn at den er veldig særlig god for deg. Yes. Da har vi kommet til spørsmålet. Her har jeg snakket for fort.
Går det bra? Ja. Du hadde et spørsmål eller en kommentar? Som bilderessurs for CC0 så er pixabay.com. Ja. Der har du også bilder, nye bilder i vektorformat. Skal vi se, kan vi åpne den? Nei, nå åpner jeg feil. Der. Og så var det en scroll-font der, som da skulle skrives scroll, som ja. I echo. Ja. Vi ser. Pixabay.com. Vi tester. Ja. Den her er også veldig fin, men den finnes inne på Creative Commons, den er bare å ta bilder av. Den, sånn ser den ut. De har også linker til... De har linker til det meste. Lydfiler, og steder hvor du får tak i lydfiler og sånt. Ja. Bakgrunnslyden til også. Ja. Skal vi se... Det er oppdatert sidene sine. Hvor i verden var det User and Remix? Der. Nei, unnskyld. Der oppe var det. Her er... Tror Pixabay står på den? Jo, her nede. Pixabay er der. YouTube har også masse materiale som er helt gratis å bruke. Ikke alt, men en god del. Men det hjelper veldig å hive på Creative Commons, eller CC i søket ditt, så får du ofte opp ting. Dobbeltsjekk at ikke det er noen som for eksempel bare... At ikke det er CC Cowboys du liksom, plutselig fikk treff på, for det er ikke sikkert det er det samme. Men, ja. Og her kan du velge for kommersiell, og du får lov å endre det der. Du kan hukke av for det. Veldig, veldig greit. Ja. Du hadde også en kommentar eller spørsmål i sted. Nei, jeg skulle egentlig si at du var halvveis inn. At jeg? Var halvveis. Åja, ok. Hva du vil si frem. Ja, takk. Har dere noe dere lurer på? Ja. E-postbordet. Ja, Thunderbird. Det var den som stod på listen i sted. Altså, den i forhold til Outlook, for eksempel. Fordeler og ulemper. Nå kan ikke jeg... Her, sånn ser den ut. Skal vi se om vi får noen flere litt bilder av den. Jeg liker Thunderbird veldig godt, fordi den... skal vi se om vi får en sånn... Fordi den egentlig minner om sånn standard e-postprogram. Du skjønner, du kan lage en mappe der, du kan sånn... Det er ikke noe som fiksfakserier, og den er veldig stabil. Ja. Den er ikke så hjelpsom når det gjelder dette med å skal vise deg innhold i e-post. Altså, det hørtes litt rart ut. Men i Outlook så har jeg opplevd at innimellom når jeg får e-post, som er sånn her giffa og sånn her, så begynner liksom det å vises. Og jeg har opplevd veldig mye sånn at spam og sånt kan inneholde ting som plutselig begynner å sprette opp på maskinen min. Thunderbird forholder seg i ro til du insisterer. Og det er også litt hjelp som vi får til å fortelle at vet du hva, det kan hende at dette her ikke egentlig er en god avsender. Og den har en sånn innebygd funksjon hvor du kan si at vet du hva, dette her det oppfatter jeg som spam. Og da trener du opp ditt personlige spamfilter til å oppfatte ting som spam. Som er kjempegreit. For det betyr at da blir det stadig bedre ditt, og er tilpasset ditt. For særlig når dere er på ting som du oppfatter som spam, er ikke nødvendigvis det samme som at kanskje en av de andre gjør det. Du liker kanskje ikke nyhetsbrevene du oppfordret har fått fra fordi du kjøpte noen ting på ja, en butikk. Andre synes kanskje det er greit. I Norge så har vi hatt den fordelen i hvert fall at spam ofte var engelsk, mens alle e-poster var inneholdt æ-ø-å. Det var stort og trygt. Det er ikke sånn lenger, fordi jeg oppdaget Google Translate. Men den hjelper deg veldig på det, og jeg er kjempeglad. Jeg skulle se om jeg fant et bilde. Thunderbird. Ja, sånn ser den typisk ut. Her er et godt eksempel. Kan vi se bildet?
Sånn ser den. Nå, her nede kommer stort sett e-posten. Den vises når du klikker på den. Men her, sånn kan den se ut. Den har litt andre ikon, sånn fasong på ikonen enn jeg har. Det er sikkert et såkalt skins. Sånn ser stort sett min e-post ut. Her er noen andre siden, jeg vet ikke. Men de har lagt det ut på nettet. Hey Michael, eller noe sånt. Nå er det dokumentert. Er det rettet program i... Ja. Ja. Og du kan installere forskjellige språkpakker hvis du vil. Så du kan få både rettinger på norsk og på engelsk, tysk, altså... Nynorsk! Da, ja. Det er jo... Ja, men vi bare har for øvrige add-ons. Ja. Add-ons. Kalenderfunksjon, for eksempel, hvis du vil ha den der. Du har faktisk kalenderfunksjonen litt standard i installasjonen. Ja. Huskeliste. Jeg har sånn to-do-liste i Thunderbird. Veldig greit, men ting blir travelt. Ja. Utvidelser. Skal vi se hva de har? Når det gjelder sammenlignet med Outlook, så er det... Altså hvis du bruker en Microsoft server, så er det nok noe litt grann funksjonalitet man kan gå glipp av, for eksempel. Oppslag i adressebøkene, de sentrale adressebøkene og sånt. Det har jeg ikke testet. Det går an å konfigurere, men det er ikke ut av boksen, sånn som det er med Outlook. Ja, men det er for større bedrifter, ikke for frivillighetssektoren og sånn. Så jeg tror det er litt utenfor. Jeg har brukt Thunderbird mot jobbadressen min, mot Gmail, mot sånn private e-postadresser som jeg har satt opp andre steder. Jeg har aldri hatt noe problem. Det går super greit. Og det fungerer godt i forhold til Mailchimp, det antar jeg, sier du? Ja, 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 ja. Det, altså Mailchimp, skal vi se. Jeg prøvde å komme i gang med Mailchimp, men fikk ikke til. Men det var sånn egen oppsett på det der Windows Live Mail, så jeg hadde. Åja, ok. Nei, vet du hva? Jeg bruker editoren på nettsidene, fordi at da vet jeg hva jeg gjør, mens det går an til at du inne i e-postprogrammet ditt bruker en mail, og så sender du den e-posten etter du har endret den til Mailchimp, og så skal den kunne gjøre den. Men jeg tenker, vet du hva? Den funksjonaliteten handler om store bedrifter hvor de har egen designavdeling, og egen avdeling for nyheter, og så skal de samarbeide. For meg, som da er stort sett en eller kanskje opp til fire personer som skal jobbe på den samme tingen, så det å bruke den pålogget versjonen av Mailchimp, mye enklere. Supertips hvis dere ender opp med å bruke Mailchimp som betal. Dette gjelder for så vidt veldig, veldig, veldig mange ting. Skal vi se hvor jeg går til fonden min? Ja, det er et sted. Noe som heter to-faktor-autentisering. Og to-faktor-autentisering betyr at du har ett passord som du skriver inn. I tillegg så får du en SMS på telefonen din som sier «Nå prøver noen å logge på, skriv inn denne koden i tillegg». Mailchimp er en av de selskapene som faktisk gir deg 10-20% rabatt hvis du har denne løsningen. Og grunnen til det er rett og slett fordi at de ikke ønsker at sine kunder, det vil si dere, sine passord eller kontoer skal bli brutt inn på av uønskede. Og for bedrifter vil det faktisk være ganske krise hvis hele kundearkivet ditt plutselig begynner å få spam fra en eller annen sånn penis enlargement-greie. Det er kjempeflaut. Så de gir deg faktisk rabatt for å gjøre handle sikkert. Og det synes jeg er veldig fint. Jeg er veldig glad for det. Ja, for det er det. Dette er businessen deres. Deres business er å sende ut e-poster. Flotte nyhetsbrev.